Haven Wreckers igjen, ja, ja vel. Gotcha. Har du ikke et kostyme på... Er det Meg Thomas, eller? Nei. M. Jester, tror jeg det er. Funker. Oh my god, også av alle folk så er det meg jeg går etter. Det er så jævlig typisk. Traks i et nøtteskal. Fatt ikke å chase meg da, så det er bra. Det vet jeg ikke hva var engang. Du løper en annen vei enn her. Leave me alone. Jeg skal redde deg altså, men... Åh, jeg er bare menn da! Jeg trodde jeg healet, jeg! Det jævla menn de greiene igjen, jeg vet ikke helt hvem... ...healer det er, hva må gjøre det på? Åh, crap, crap. Kom da. Vil vi redda. Skin saved. Så faen her, men... What? Okay. What? Det var ikke meg du var etter! Det var ikke meg du var etter! Hva er det der? Ah, shit! Har et annet kostyme jeg har på seg, for det er ikke... ikke sånn den killeren der ser ut, tror jeg. Kom deg vekk fra det stedet der, altså. For mye aktivitet der. Tar vi heller noen generatorer borti her. Vi har fått tatt en gen, da. Jeg vet ikke hvordan, men... jeg har vært på opptatt med å prøve å ta gens, men har blitt finny. Og blitt chasa i stedet. Det er det som har skjedd med meg. Ja, det er Nia Carlsen, ja. Det er det som er det outfitet der. Jeg har vurdert å kjøpe noe type outfit, men jeg vet ikke helt hvem karakter jeg skal bruke på. Pluss at jeg er ikke så gira på å bruke penger i spillet på det her akkurat nå. Egentlig at jeg skulle hvile deg før du ble ferdig med den, da. Du varsler om at det er her vi er, liksom. Hvor er det du har blitt der, ja? Du var ganske nærme av deg. Nå... gå inn og hente en sånn... faen. Åh, faen! Ah, shit, så sitter jeg meg fast i ting, da! Så var det ikke en palle her. Denne her er litt vekk. Var det noen redde hun der, eller? Dei. Satt etter meg. Det er ingen som har reddet Jester enda, ass. Fucking serious. Der, ja. Precis. Ja, lang tid. Å, hei. Fitte. Neida, den rakk jeg å ta ned. Fuck's sake. Det er noen ganger som jeg er så sikker på at den rekker jeg, og så... ser du liksom karakteren er i ferd med å liksom skal til å smelle ned palla, og så blir jeg slått i stedet. Det er sånn, nei, faktisk smell ned i hvert fall da. Greit at jeg faktisk ble ikke da og slått ned, men i hvert fall... la meg ta ned palla. Jeg har aldri vært spesielt god på juke, ass, men...
klart å holde dem litt unna. To stykker som åpner Jen. Hvor er den siste personen din da? Gå bare rundt der. Ok, blir kanskje chasa. Gå inn i The Void. Snakke her, kom bort hit. Hvis jeg seriøst rekker å komme i den der andre stagen her, altså. Vi kommer å holde på med Jen, da. Hallo? Hallo? Her, ja. Faen. Jeg skal ta turen til Specsavers, for det tok lang tid. Jeg var nesten i stage 2. Rekker du akkurat? Holy shit. Åh, hvorfor kommer du tilbake? Jeg trodde du chaset den andre. Fuck you! Hvorfor måtte du komme tilbake? Jævla rassel. Det er et veldig stykk kostyme, må jeg si. Også i kjelleren nå, da. Tror du er rasist, jeg? Jeg tror det der. Skal absolutt gå etter... absolutt gå etter Claudette. Faen, altså, jeg var så sikker på at han ikke kom til å komme tilbake der. Jo da. Min flaks, så er det det. Ikke kom ned og redd meg hvis du blir chasa. Ikke kom ned og redd meg hvis du blir chasa! Bare kom meg vekk fra kjelleren i hvert fall. Vekk fra kjelleren. Ikke et sted hvor ikke det er noen generator, eller ja. Da er det ingen grunn til at han skal komme bort hit. Da er det bare for at han er rasistisk igjen og skal ta meg. Ja, skjønner du, jeg har ikke blitt hooka da. Jeg har blitt hooka to ganger nå, så ble jeg hooka en gang til, så der vil jeg. Så jeg kan ikke bli chaset mer resten av gamen nå, takk. Hvis den er, will die. Så er det rett her! Holy fuck. Det var rett her, ja. Fytt i helvete. Nå må du bare løpe. Run for your life. Han kom... Nei, men han kommer tilbake. Det er det jeg sa. Han har en tendens til å komme rett tilbake nå, skjønner du. He's got a tendency to run right back to the hook. Det dæver vel demon, tror jeg. Så blir det ikke en gang til. Ikke gå etter meg, da. Ikke gå etter meg. Ikke gå etter meg, for jeg... ...dauer hvis jeg blir hooka en gang til. Løp vekk fra kjelleren i hvert fall, da, for her er det en gen vi må ta. Kom deg vekk fra kjelleren. For et stressende game, ass. Får ikke lov til å holde på generator her i fred her. Det er veldig sånn. Det er ikke mange gens jeg har fått lov til å sitte og holde på med. Men jeg er snart ferdig med siste gen nå, og nå blir Demon chaset i stedet. Det er ikke så bra. Shelby har ikke blitt hooka en eneste gang, så Shelby kan godt ta oppmerksomhet av litt her nå. Bæh. Ja, Jester kan også bli hooka en gang til, så det går bra. Seriøst, vi har litt igjen på denne her nå, så er den ferdig. Så er det Shelby. Nei, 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 nei. Og så ble den kastet så langt tilbake da, hva er det for noe piss?
Ja, det var jo langt unna som jeg ble hooka av da, så det må være et perk som har veldig stor range. Åh! Åh, bæsj. Chase meg, er du snill. Chase meg. Jeg er ikke med meg i det hele tatt hvor de dørene var. Det er en der. Så er det en her, ok. Jeg prøver å åpne den da. Crap. Jeg vet ikke om det er en killer jeg har møtt på tidligere, men... shit. Vi kan kanskje vente med å åpne denne helt. Ja, vent litt bra, men... Shit, alle blir hit der da, hva skjer? Nå, eller? Vente med en sånn crystal-greie. Go! Åh, det er kalt! Holy shit, det er kalt! Ikke å ta ned den palla, men det var jævlig kreit å spawne rett ved siden av der, altså. Kjempa nå, eller? Shit. Run for your lives! Vi er nesten ferdig med å åpne den døra her borte også, så den kan også åpne oss. Chaser de de nå, eller? Ja, det tror jeg. Ok, nice. Holy shit, for et game, for en killer. Han var flink da. Fikk ikke drept noen av oss, men han var flink til å løpe frem og tilbake og forstyrre. Jeg trodde jeg ikke vi skulle klare å komme oss ut. I hvert fall ikke alle sammen. Vi fullfører challengen også, det er nice, enda en pip. Er det liksom det ranket vi er i rank 1 nå? Nei, litt usikker på hva de ranksa greiene der. Level 39 var vi der. Jeg synes den killen, jeg skal ikke... Jeg synes den killen gjorde det bra da. Rank... Jeg vet ikke hva... Hva det betyr for noe, men... Ja. Veldig nice game, fikk 37 000 points. Var som sagt ikke forberedt på at jeg skulle komme meg ut av The Legion. Jeg tror kanskje vi har møtt på den killeren tidligere, men det skal jeg dobbeltsjekke. Men ja, veldig moro game.